Nej, inte kör ingenting. Jo. ขวดน้ำแล้วค่ะขวดน้ำก็นี่มีค่ะขวดเนาะค่ะค่ะเป็นขวดพลาสติกหรือว่าขวดน้ำอัดลมเนาะค่ะเขาจะมีเครื่องอัตโนมัติใส่แบบนี้เนาะค่ะก็จะเอาขวดน้ำใส่เข้าไปเนาะค่ะแล้วเขาก็จะเขียนให้เราค่ะนี่ก็ใช่ได้ทอดๆ Ja, jag har köpt för Sverige. Det är kikong att putta min i året här. Ha? Kik putta min i. Tømmet. Du sa han ikke i hjelp først. Har min navn, så av navn også nå, ha. Og så trykker jeg på en lapp. Trykk på en lapp. Jeg orker ikke å stå og filme. Trykk på en lapp. Hæ? Trykk på betaling. Hvorfor? Jeg orker ikke å stå her og filme. เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องสาได้เงินเท่าไหร่